Vi befinner oss nå i Sandnes kommune i Rogaland fylke, og dette her er en ganske flott og fin by. Den har også en ganske mørk historie, for nemlig der oppe ligger et gamle Dale mentalsykehus. Dale sykehus var et av de største sinnssykehusene som var på denne tiden her. Det tok 2 år fra gården ble kjøpt til åpningen i 1913. Mange mener at dette her var en revolusjon innen behandling av psykisk syke. Dette her er et av Norges mest hjemsøkte steder, nemlig Dale mentalsykehus i Sandnes kommune. Og her skal vi være en hel helg, og vi skal oppleve det de opplevde med lobotomi, elektrosjokk. Vi skal føle på det de følte. Det var vanlig å lobotomere de verste pasientene på 1900-tallet. Dette inngrepet i hjernen ble gjort helt uten narkose og helt uten bedøvelse. Det ble også gjort med tvang. Pasientene ble stroppet fast i stoler og senger. Mange pasienter døde av operasjonen, og de som overlevde slet resten av livet med epilepsi og smerter i hodet. Vi vil lære mer om Dale, så vi reiser ned til Sandnes sentrum, og vi bestemmer oss for å gå til biblioteket. Her får vi god hjelp til å finne bøker som omholder historien til Dale. Jeg tenkte på dette her. Helbredelsesprosent var på 10%, det er lite. Kunstig søvn brukte den det der. Her er det mye mer. Se på 1961, så er det topp da, på 600 nesten. Altså, for ansatte, eiendommen er på 4500 dekar. Ja, hele området. Ja. Dette her var ikke bare hjemmet til det psykisk syke. På starten av 1900-tallet var tuberkulose et stort problem i hele verden. Det fantes ingen medisin, og de som ble smittet måtte isoleres fra resten av verden. I Norge så ble det anslått at 500 000 mennesker døde av tuberkulose, før det faktisk kom en medisin som fungerte i år 1950. Jeg vil oppleve noe her, i bygget her. Før? Ja, vi opplevde noe her i går kveld. Da var vi omtrent, jeg sto her sånn, og så skyker, altså vi snakker jo her sånn, så ser jeg mot den døra som er åpen, og da ser jeg en skikkelse av en mindre person, altså et barn. Og det synes jeg var litt spesielt, fordi tidligere på dagen så har jeg fått høre det at en annen fra et annet tid hadde sett et barn som holdt i en bamse. Oppe i tredje etasje er det en barneavdeling. Hvorfor har ikke barna her fått fred? Er det noe de leter etter? Dette er en av de triste tingene med Dale mentalsykehus. Senere vil du også se at vi faktisk får kontakt med et av barna. Der jeg så hvor langt den sto, det sto seg på plånvisiten. Den sto på en måte her, så blir vel mer på den høyden her sånn, og da ser du jo på en måte omrisset av hodet og kropp og sånn. Du så bare liksom skygge personen. Ja, og når jeg snudde meg vekk, for jeg bare, fy for at det var det jeg så nå, og så skulle jeg se tilbake, da var det bort. Men det var, for når jeg nevnte det, så sa han ene som var med oss, ja, jeg så det jeg jo. Så to som så dem, men da sa jo han at det, men han holdt en bamse. Det var en gutt som holdt en bamse, og da fikk jo jeg og Maren panikk, fordi vi har jo ikke fortalt dem at det var en annen som har sett en gutt som holdt en bamse tidligere. Ja. Så det var litt spesielt, ja. Vi så når de kom. Kan... Hva var det? Hæ? Var det du som gikk på et eller annet? Hørte du ikke det? Det var noen som, hva heter det? Skygget for det lyset der i sted. Jeg trodde det var noen av dere, men... Ja, men jeg hørte sånn. Der, er det ikke noen over oss nå? Nei. Jeg synes det var... Nei, det er ikke det der, for jeg hørte egentlig videre i sted der oppe, men jeg trodde det var noen over oss, ja. Midt i intervjuet med Ghost Seekers blir vi avbrutt av lyder som kommer over oss. Det er ingen andre i bygget med oss akkurat på dette her tidspunktet. Hallo? Det er skritt over oss her, ja. Det er det, faktisk. Hører
Er det noen her? Ingen. Hallo? Det ingen. Ja? Vet ikke. Nei. Ja, men det hørte du knitre, liksom den knitra i... Fordi at du hørte at det var noen som smelt borti der, akkurat som at det var noen som lukket døra. Ja. Men du hørte jo tydelig at det... Og så kom det skritt rett over der, ja. Du hørte det der, ja. Men jeg hørte jo først at det var... Ja, for jeg så en skygge der. Har tråkket du på et eller annet, eller du gjorde noe? Ja. For jeg så det her, men ikke bestå det. Nei, sikkert må du... Her. Så var det noen her, eller noen her? Ja, men jeg gjorde det. Og sånn her. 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 Men du hørte det tidlig, det der skrittet ja. Der borte før. Og så kom det noen knitter derfra, eller vet du? Det er rett over her, ja. Ja, det var... Det var nesten sånn. Mm. Har du lyst til at du skal fortelle... Ja. Fortelle flere historier, eller? Om hva vi har opplevd her, det du prøver å formidle. Skal vi bare prøve en gang til, da? Det var sånn at du også hadde opplevd noe på samme sted som den gruppen, var det sånn? Ja, med samme tida, samme gruppa. Så sto jeg her og filmet. Jeg sto sånn med kamera, og så filmet jeg innover der, for det var samtidig som vi så denne gutten. Mm. Og så hørte jeg at det var noen som sto her, helt tett innpå meg, og pustet sånn. Hyperventilert litt. Akkurat som at det var noen som kikket inn i kamera, og så de noe, og ble litt sånn stresset. Og så snudde jeg meg, så var det ingen der. Ja. For at han fra andre timer, han sto der du står nå. Så jeg tror det var han som sto opp med meg. Så det var plutselig en person til? Ja. Ja, men jeg så ikke den, jeg bare følte den. Følte den og hørte den, ja. Nei, Gud. Skjer ikke det? Nei. Helt tidlig. Der, da. Skjer det? Det står en mann der, ja. Her er det oss refleksjon eller noe sånt. Det er ikke refleksjon, da. Nei, det går bare rett. Å, shit, der ser jeg. Etter vi har intervjuet Ghost Seekers, og vi snur oss tilbake der vi akkurat har vært, kan vi tydelig se at det står en mann i døra der vi akkurat var, inn til fyrrommet. Han flyttet på seg? Ja. Han gjorde, han flyttet på seg også? Ja, han, jeg så jo den gikk rundt til venstre. Kan du... Hei! Oi, oi, oi. Alle fire ser denne mannen her. Kan du... Nei, han forsvant. Nei, han forsvant. Vi kan tydelig se at han beveger seg og flytter seg fra døråpningen. Kan du komme tilbake? Det er ingen der, ikke sant? Er det noe der? Jeg så faktisk skyggen gå til siden. Det var jævlig glupig. Hele. Nei, jeg ser ingenting her. Kom du fant det der? Nei, jeg vet ikke.
Det var ingen der. Så. Men du fikk det på film? Jeg håper det. Jeg så, men du ser det røret som går tvers over, liksom. Ja. Det var jo borte. Altså, det var, ja, det var det. Og det, også, det er en skygge som sperrer for. Mm, og jeg så at det, den skyggen gikk til venstre. Ja, flyttet seg. Viste det samme. Ja. Og da på en måte føler jeg meg ikke klar i hodet. Nei. Det har vært kjedelig, så jeg sier, skyggen forsvant til høyre. Ja, men jeg sånn til venstre. Ja, da blir det litt sånn. Ja, for alle sånn gikk til venstre, liksom. Ja. Bak døra. Ja. Kan du gå tilbake i døråpningen? Kan du titte frem en gang til? Når vi var her i 2020 med Norwegian Go Centers og en del gjester, så var det en hendelse hvor teamet vårt sto oppe i andre etasje. Og da var det kun dem, det var vel fire stykker oppe i andre etasje. Og da begynte de å høre noen sinnssyke smell fra kjelleren. Så det hørtes ut som noen i kjelleren smalt igjen dører med all kraften og makten over hodet kunne. Og da samlet, de kalte oss opp på samband, så vi kom utenfor bygget. Og passet på at ingen egentlig kom ut av bygget, for vi var sikre på at det var noen som hadde kommet seg inn i bygget og begynt å lage de lydene. Men da gjennomsøkte vi hele bygget fra kjelleren og til topp, og vi fant ingen personer. Så hva de lydene og de smellene kom fra i kjelleren her, det var, det aner vi ikke. Ja, vi var en gjeng som var inne i bygget her, og da var det et rom som er enten inn her, eller det ved siden av, så står det en sånn plate inntil veggen. Så var det en av oss som smelte igjen en dør, to eller tre ganger, og etter den tredje gangen så gikk det vel sånn cirka 10 sekunder kanskje. Og da smalt denne plata rett ned i gulvet. Vi prøvde å debunke dem og sette den opp igjen og smelle og gjøre gudene vet hva. Men den sto helt stødig. Her oppe så har vi hatt flere opplevelser med flere i de ulike teamene. Litt lenger bak her så er det et punkt hvor mange har følt seg veldig kvalme, uvel. Det kjenner på da, temperaturendringer. Jeg selv har følt på hva skal jeg kalle det? Personlighetsforandringer her. At man på en måte mister litt kontrollen over sin egen kropp. Jeg var oppe her med et team og ble plutselig veldig dårlig. Sånn typ veldig kvalm og veldig forbannet for ingen grunn. Jeg hadde lyst til å bare sparke ned alt som var det. Så jeg måtte bare begynne å gå ut. Når jeg kom bort til døra opp til loftet her, så slapp det. Sånn, helt ut av det blå. Så da gikk det fint. Men det var en jævlig rar opplevelse. Da skal vi opp først. Opp? Ja. Vi starter den første kvelden med å gå inn i hovedbygningen. Vi har med oss to stykker fra Ghost Seekers. Hva er det her? Nei, det er det. Hva er det som er litt først? Hva er det som er litt først? Nei. Jeg tror det er fjerde. Så det er her? Det er her? Jo, her. Nei, i her? Med en gang vi kommer opp til fjerde etasje, hører jeg og Leif Martin noe som dras, og det må være metall. Lyden kommer åpenbart fra samme etasjen, et rom like bortenfor der vi står. Kommer
dra inn i den? Ja, metalldraing. Det er helt fint. Ok, jeg skal bare se noe med knapp. Jeg skal bare si inn i den. What? Stopp, Thomas. Ja. Hvilke da? Men da, da går vi dit vi skulle. Ja. Så da skal vi, nå har vi tredjetasjen-chassen, så nå skal vi gå bort. Her er ikke vi dokumentert på film. Og vi har det på en film, så vi finner med mobilen. Sånn. Skal vi gå bort og finne mobilen? Da skal vi på dark, så da kommer vi til å skru hvert av lys. Da er vi tilbake der jeg, Nikolai og Nairex, vi var her tidligere. Da hørte vi noen bankelyder. Nå vil jeg gjerne høre at du er her igjen. Kan du lage den bankelyden som du gjorde sist når vi var her? Eller ta på REM-podden. Takk. Er du den mannen som folk ser som står... Ja, det er du som står på balkongen. Tusen takk for at du... Nei, det kjennes ut som døra gikk litt opp. Tusen takk. Ja, takk. Veldig flink, det er bra. Kjempebra. Vi vil deg ikke noe vondt, vi skal bare være her og snakke med deg. Tusen takk. Stopp. Takk. Er det du som er... Er det et barn her? På dette tidspunktet fanger kameraet til Leif Martin opp en dyp mannestemme. Dette her er et direkte svar på spørsmålet som akkurat ble stilt. Er dette denne her mannen som vi akkurat har fått kontakt med REM-pod? Synes du det er greit at vi er her? Kjempevarmt og veldig, da. Ja. Det var rart at det var... Det føles litt mot... Skal jeg se på lys? Ja. Kan du komme tilbake igjen til det lyset i gangen, da, den REM-podden? Du klarte det i stad, det så vi, det var veldig bra. Aktiviteten her stilner, vi bestemmer oss for å flytte oss til barneavdelingen på sykehuset. Kan du gå vekk fra han, vær så snill? Tusen takk. Takk. Er det et barn? Hæ? Kan du komme og ta på den en gang til? Vi fikk den til å lyse. Det var sikkert morsomt, ikke sant? Her er det tydelig at vi ikke er alene, og at noen er redde for oss. Kan du lage en lyd, da? Kan du banke en vegg, for eksempel? Si noe. Skrike. Et eller annet. Her fanger kameraet opp en barnestemme. Her får du høre med forsterket lyd. Alle bare setter seg på huk, så det er lettere. Eller hvis det er barn, så. Ja, ja.
For det er liksom ikke så redde, kanskje, tenker jeg da. Jeg heter Nikolai. Jeg jobber med barn. Og jeg synes det er kjempeartig å leke. Så hvis du har lyst til å prøve å leke nå, så har jeg en liten pinne i hånda mi. Og den kaster jeg til deg nå. Og så kan du prøve å kaste den tilbake til meg. Eller noe annet som du har. Prøv på det. Jeg vil leke noe vondt. Jeg synes bare det er artig å leke. Kast den på tre, og så prøver du å kaste den tilbake til meg. En, to, og tre. Og så prøver du å kaste til meg også. En, to, tre. Hvis det var litt skummelt, så kan vi gå tilbake til å snakke litt sammen først, kanskje. Er du en liten jente? Som jeg er. Pip gjerne på rempotten, eller gi oss et annet tegn. Og rempotten funker sånn her forresten. Og rempotten funker sånn her forresten. Og rempotten funker sånn her forresten. Nå tar du forsiktig på den her. Så lag den vid. Hvis du synes det er vanskelig å ta på rempotten, så kan du prøve å ta energi fra oss. Alle oss fire som er her, bruker det til å få kontakt med oss. Så kan du prøve å si noe til oss. Du kan si navnet ditt. Jeg kan si navnet mitt først. Takk. Jeg heter Nikolai. Hva heter du? Gjerne komme bort og viske det til en av oss som står her. Du synes det er skummelt å snakke høyt. Takk. Og stopp. Da tar jeg deg som et tegn at du vil at vi skal være her en liten stund til. Nå skal jeg stille et ja-nei-spørsmål. Så piper du. Er vi én person i rommet her? Er vi to personer i rommet her? Er vi tre personer i rommet her? Er vi fire personer i rommet her? Det som gjør dette her utslaget problempodden ganske spesielt, er på grunn av svaret vi får. Da vi spør om antallet, lyser det kun på fire. Er vi tre personer i rommet her? Vi er fire stykk i rommet. Er vi fire personer i rommet her? Det var litt artig at han traff på fire, men kan vi bygge litt på det?
svarte du ganske direkte på spørsmålet ditt, egentlig. Så bra! Synes det er artig at, vi er med deg. Jeg synes det er kjempeartig å leke med deg, og snakke med deg. Har du lyst til å leke noe annet? Hvis ikke du vil leke med oss, så går vi kanskje en annen plass. Har du lyst til at vi skal bli igjen og leke med deg? Da begynner vi å gå snart og gi deg en sjanse til. Og så går vi en annen plass. Vil du at vi skal bli og leke og snakke med deg litt til? Kan du lyse på REM-poden og gjøre det til en annen farge? Det virker som aktiviteten dør ut. Vi går også opp til loftet og ned i kjelleren, men vi får ingen utslag eller ingenting skjer. Så vi bestemmer oss for å ta kvelden og komme tilbake i morgen. Dette her er den andre natta på daleturen. Vi merker fort at stemningen i bygget er noe helt annet enn dag 1. Vi vil også oppleve mye mer ting i dag enn det vi gjorde i går. Bygget føles ut som et helt annet bygg. Da du går i korridorene der, kan du nesten kjenne og føle på deg at noen står i hver eneste døråpning og ser på deg. At det alltid er noen som går bak deg. At du blir overvåket hele tiden. Vi splitter oss opp, slik at guttene og jentene går hver for seg. Vi guttene skal holde oss i tredje etasje. Der skal vi gå frem og tilbake med kun kamera, varmesøkende kamera og en lydopptaker som er så sensitiv at den kan ta opp ting og lyder vi ikke kan høre med vårt eget øre. I tillegg så har en fra Norwegian Ghost Hunters den lyden på øret, så han hører det direkte. Jeg må si at dette her er en av de mest spennende og skummeleste undersøkelsene vi har vært på. Kan du gjøre meg en tjeneste? Kan du gå fra ene siden av rommet til den andre siden av rommet der borte i gangen?
siden av rommet til den andre siden. Vær så snill. Sånn at jeg ser deg. Tusen, tusen takk. Tusen takk. Som du så nå, så lyser den grønt og oransje på de to lysene. Klarer du å få de to andre lysene til å lyse også? Da må du bare gå litt nærmere den. Stemmen Eirik refererer til her blir også fanget opp på kamera sin mikrofon. Anbefaler å ha på headset eller ørepropper og ta på full lyd. På grunn av at walkie-talkiene våre ikke fungerte på dette her tidspunktet, så kom noen av jentene for å gi en beskjed. Da de skal gå igjen, kan vi høre at det er en liten jente som ler, synger eller snakker til oss. Nei, men vi går igjen. Vi bare tenkte det hvis vi gir beskjed. Var det noen som snakket mens du snakket nå, Jenny? Jeg hørte det. En liten jente? Ja. Et eller annet sånt. Eirik med headset hører dette her klart og tydelig. Det blir også fanget opp på kameras mikrofon. Hør nøye etter. Ja, men vi går igjen, Nina. Vi bare tenkte det hvis vi gir beskjed. Er det du som har Rogalandsdialekt? Du kunne sånn på? Nei. Jeg hørte det. Det var pusting rett bak meg. Det var lys pusting, synes jeg. Ja. Hørte du det? Tilbake sikkert 10 ganger nå. Der borte? Ja. Her, ja, den går frem. Vi ser. Noen av dere som sa der borte? Nei. Ja, jo, med. Ja. Okay. Du viska det? Nei, ikke viska det, nei. Hørte du det sånn der borte? Hvorfor ble det mørkt der borte? Jeg har alltid sett refleksjon igjen. Hvorfor ble det mørkt? Hvis du ser helt igjen der, så ser du glasset, ikke sant? Gjennom, ja. Ja, hvorfor ble det plutselig ikke noe lys der?
Pulsen er liksom. Over. Hva faen var det for noe? Det var høyt. Hva var den her? Det var. Denne lyden var veldig høy. Vi må også huske på at det ikke er noe som helst strøm i bygget. Var dette her en gammel sykehusalarm? Glimsen er liksom. Over. Hva faen var det for noe? Glimsen er liksom. Over. Hva faen var det for noe? Det var høyt. Hva var det der? Det var høyt. Det møtte jeg jo. Hæ? Det høres som en liten alarm. Ja, hva faen var det? Skal vi spørre om de har hørt det? Men vi har jo ingen alarmer som hører sånn ut. Nei, det kom derfra også, helt her bortifra. Skal vi høre om de har hørt en alarm? Ja, men de hørte en alarm. Ja, vi hørte en alarm som hørtes ut som kom fra en av andre enn der vi står. Der dere kom liksom fra. Ja, nei, det var ingen av de. Det var ingen av dem. Det var en rar lyd. Hva slags? Strømledningkabel som henger på taket. Hørte du det? Hørte du det? Det var knocking på vinduet. Det var vindustunk. Ja, vindustunk. Hæ? To støkker samtidig. Vi hører tydelig to bank i vinduet som er rett ved siden av oss. Det var det vinduet der. Det er ingen forklaring på hvem som lagde lyden, eller hva det er. Det var liksom to kjappepara, liksom. Det hørte jeg også. Og det var tungt. Strømledningkabel som henger på taket. Hørte du? Ledningkabel som henger på taket. Hørte du? Liksom? Hæ? Du hørte det var ute. Vent. Du hørte det var ute, ja. Det kan ikke være oss. Det var sånn metalldunk. Det var ruten glass. Hallo? Ja, det var to bank på vinduet, ja. Kan du dunke en gang til? Hvor det bra? Hva var det skjøpte nå? Snublet du? Nei, hvor bra. Snublet du? Nesten. Ok. Men det var du som lagde lyden? Ja. Jeg sånn pass på. Nå kommer det. Vi kan trygt si at Dale Mentalsykehus er et av Norges mest hjemsøkte steder. Uansett hvor du går i denne massive bygningen, vil du alltid føle at noen ser på deg. Da du går i korridorene her, kan du føle at noen står i hver eneste åpning og følger med deg. Vi vil også takke Norwegian Ghost Hunters for å faktisk få lov til å være med hit.